Jeg og Lise. Hei. Og vi har vært ute og bedt for folk, og vi driver og ber for folk, og det er sinnssykt kult. Vi ser bare at folk blir helbredet og møtte Jesus. Og tidligere så møtte vi en fyr med motorsykkel. Miguel fikk kunnskap så rett i hjertene, som noe hjerteproblemet han hadde, og ba for han. Vi så at han ble rørt. Vi ba for en fyr som ville ta imot Jesus, faktisk var muslim, var superåpen, bare tok imot Jesus her og nå, og vil ha Bibel og vil bli kjent med Jesus. Ja. Så hvordan er det her? Det er veldig bra, altså. Det er så deilig å se at Jesus lever. Ja. Det er så mange som tror at han bare dro opp til himmelen og bor der, men han bor faktisk i hjertene våre. Yes, han gjør det. Ja. I hjertene våre. Halleis. Halleis. Hei. Tommel opp, det er godt. Vil du bli bedt for? Nei. Det er godt med tommel opp. Men nå skal vi... Men Peter sto frem sammen med dem... jeg sier halvveis på svensk. Sammen med de 11 hevet røsten og sa til dem: jødiske menn og alle som bor i Jerusalem, la dette være kjent for dere, og merk dere mine ord, for disse er ikke drukne, slik som dere tror. Det er jo bare en tredje time på dagen, men dette er den som ble talt gjennom profeten Joel. Og det skal skje i de siste dager, sier Gud, at jeg vil utløse min ånd over alt kjøtt. Deres sønner og deres døtre skal profetere. Deres menn skal se syner. Deres gamle menn skal drømme dem. 5,5. Ok. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Bare, du kan komme og legge hånda deg også. Ja, du gjør det. Takk, Jesus. Så vi bare sier all smerte bare gå. Vi sier fot blir helbredet akkurat nå. Mm. Takker deg, Jesus. Takker deg, Jesus. Fullstendig helbredelse her i Jesu navn. I Jesu navn. Sier all smerte. Bare gjør litt sånn. Og føler om det blir noe forskjell. Ja, føler du at det er noe forskjell liksom når du rører litt på den? Jeg vet ikke hva jeg går. Hva sa du? Hva går da? Jeg vet ikke hva jeg går. Ja. Jeg vet ikke. Kanskje det? Hva sa du? Kanskje? Ja, kan vi be en gang til? Merker du noe varme eller prikker det når han baffer deg? Det er egentlig ikke det. Nei, det er helt greit. Noen ganger så blir vi flere ganger så blir vi helbreda. Vi har sett masse folk bli helbreda. Og noen ganger så blir vi ikke helbreda. Men kan jeg be? Ja, det gjør jeg virkelig. Hvor er smerten på veien da? Ytterst. Her? Nei, på tåa. Okay, i lille tåa. Ok, takk Jesus. Hellige ånd, jeg bare takker deg akkurat nå, for du tar bort all smerte. Vi bare takker deg fullstendig helbredelse i Jesu navn. Du kan kanskje se at det blir bedre etter en stund også. Men følte du noe med barn også? Om det ble noe varme eller... Nei, egentlig ikke det. Nei. Men det går sånn med tid. Ja, ja, så klart. Det er, ja. Uansett hva, så elsker han det, Jesus. Og han har en stor plan for livet. Det tror jeg på. Du gjør det? Du tror på Jesus? Ja, til en viss grad. Ja. Har du tatt imot Jesus hjertet ditt før? Har ikke det. Skal? Gud vil sikre deg. Takk for at du ville snakke med oss. Ha det godt. Ha det. Det er godt. Gud er god. Gud er veldig god. Yes. Noen ganger så, blir det helbredelse etterpå. Og... vi sier på Bethel at hvert eneste, hver gang vi ber for noe, så er det et mirakel som skjer. Så amen.